I oppgave 5.19 så er det snakk om et badekar med en temperatur på 80 grader Celsius. Og så har vi omgivelser romtemperatur på 20 grader Celsius. Så vi kan jo da tegne badekaret liksom symbolsk som en firkant sånn. Og til å begynne med så er da temperaturen 80 grader, men temperaturen den skal generelt kalles for Y av T her. Det er temperaturen på vannet i dette badekaret. Og vi regner da med at vannet har samme temperatur hele tiden, altså samme temperatur overalt i badekaret, og at denne temperaturen da synker ned mot romtemperaturen. Og så har vi da rundt her, så har vi da 20 grader Celsius. Det er romtemperaturen. Og i oppgave A så er vi da bedt om å finne temperaturen i vannet etter t minutter. Så her skal vi regne t i minutter, og temperaturen y er i grader Celsius. Det står ingenting om noen proporsjonaliteter her. Men det vi vet fra Newtons avkjølingslov, det er at forskjellen i temperatur, nå tar jeg den varme først, det er badevannet, det er Y, og så trekker vi fra de 20 gradene. Og da vil altså denne temperaturen, den vil minke proporsjonalt med denne forskjellen her. Og hvis vi nå setter K, så har vi liksom, hvis vi ønsker K skal være positiv, så må vi sette på en minus her. Så nå står det at temperaturen minker så og så mye per minutt, proporsjonalt med forskjellen i temperatur på vann og omgivelser. Og her er K da en positiv størrelse, fordi vi har satt på minus her. Det er liksom veldig greit å og få med den minusen på den måten at da ser vi at y-derivert blir negativ. Og her må vi da, vi får da oppgitt at i starten så er y, den er 80 grader. Så vi starter med et veldig varmt vann i badekaret, 80 grader. Og det vil jo da selvfølgelig minke ned mot romtemperaturen her. Og dette vil da være diff-ligningen. Så la oss ordne den litt. Da får vi jo at y-derivert, og så når vi ganger ut her, så får vi minus ky, og da flytter vi over, så får vi pluss ky. Og på høyre siden så får vi da minus minus gir pluss 20k. Og det er mulig at vi kunne finne K allerede nå, men det er faktisk ofte lettere å bruke en bokstav å regne med, så vi gjør det. Og nå har vi ordnet den på vanlig måte, så vi kan gange med E opphøyd i K. Her skulle vi bruke T vel for tid. Her skal T brukes som tid. Og da får vi y-derivert ganger E opphøyd i KT pluss K ganger Y ganger E opphøyd i KT er lik 20K ganger E opphøyd i KT. Da er jeg ganget med E opphøyd i KT på alle tre, og da får vi den vanlige her. Y ganger E opphøyd i KT derivert. Kan jeg bare sjekke at det blir venstre siden her. Y derivert ganger E opphøyd i A. Og så blir det pluss Y E opphøyd i, og så deriverte av kjernen K. Så den stemmer, er lik 20k e opphøyd i kt. Og da håndterer vi venstre og høyre side likt. Sånn, så vi får y e opphøyd i kt er lik. Og her blir det vel 20 ganger e opphøyd i kt. Hvis vi deriverer den, så får vi jo nettopp 20 ganger e opphøyd i kt, og så derivert av kjernen blir k. Så da får vi akkurat det som denne integranten. Og så får vi pluss c. Så det dividerer vi med e opphøyd i kt.
Da får vi at y av t er lik 20. Altså EKT dele på EKT, det blir 0. Og så får vi da pluss c dele på e opphøyd i KT. Eller y av t er lik 20 pluss c ganger e opphøyd i minus KT. Og det er da generell løsning av den differensialligningen vi startet med her oppe. Men så må vi da prøve å få til de tingene vi, altså finne C og K. Og C, den finner vi ved å si at Y av 0, den var 80. Det skulle være 80 grader varmt etter vannet når vi startet. Da får vi 20 pluss C ganger og E i nullte. Det er lik 1. Og da ser vi at for å få til 80, så må vi ha 60 der. 60 og 20 blir 80. Så det fører med seg at C er lik 60. 60 grader Celsius, men ordentlig 60. Og denne K-en, det sto vel oppgitt at temperaturen minker med 3 grader i minuttet til å begynne med. Altså vi vet at y-derivert til å begynne med er minus 3 grader Celsius per minutt da. Og det er lik minus K ganger. Og temperaturen Y i vannet til å begynne med, den var 80. Så vi får 80 minus 20 her. Slik. Og da ser vi at når vi ser på den ligningen der, så kan vi finne denne K-en. Vi bare setter på plusser der, så får vi at K er lik 3 dele på 80 minus 20 er lik 3 dele på 60 er lik 0,05. Så det er da denne K-en. Og dermed så får vi at den spesielle løsningen y av t er lik 20 pluss 60 ganger e opphøyd i nå må vi ta der minus 0,05 t. Så det er vår løsning for akkurat denne problemstillingen. Løsning på den diff-ligningen når K og C skulle være oppfylle visse betingelser. Så det er da oppgave A. Vi har funnet temperaturen Y av T som funksjon av tiden. Så vi kan vel egentlig bare sette oppgave A på hele de greiene der. Sånn. Så skulle vi da på oppgave B, finne temperaturen i vannet, eller når er temperaturen i vannet 30 grader? Når er det å komme helt ned til 30 grader? Så da setter vi at y av t er nå 30 grader, altså jeg setter 30 på den, og så får vi da at dette er lik 20 pluss 60 ganger e opphøyd i minus 0,05 t. Og dette er nok mer en sånn ligning fra første klasse, så jeg bare skriver opp løsningen hurtig her nå. Og når jeg regner nedover her, så får vi da at t blir 35,8, eller omtrent lik 36 minutter. Og så står det da helt til slutt, det er oppgave C, hva skjer med temperaturen etter hvert? Og da kan vi jo prøve oss på lim y av t når t går mot uendelig. Det er lim t går mot uendelig av 20, det er den her jeg tar nå, pluss 60 ganger e opphøyd i minus 0,05 t. Og da vet vi at eksponensialfunksjonen, den går jo mot null, nærmer seg førsteaksen som asymptote, etter hvert som t da her går mot uendelig. Så 60 ganger 0 er 0, så vi ser at dette her det nærmer seg, altså den siste leddet her blir 0, så det nærmer seg 20 grader Celsius. Så vi bør skrive kanskje en liten setning da, at temperaturen i badevannet nærmer seg romtemperaturen 20 grader Celsius etter hvert som tiden går.
Men han vil i prinsippet aldri nå helt ned til, men det er klart at når det har gått en time eller to, så vil det nok være vanskelig å måle noe forskjell i temperatur i rommet og temperatur i badevannet. Så det er da en sånn typisk oppgave i forbindelse med Newtons avkjølingslov og diffligninger. Et veldig godt eksempel på at vi får bruk for denne typen diffligninger som vi har løst tidligere. Og jeg tror faktisk denne har vært gitt omtrent slik til eksamen i R2 en gang.